Jeg heter Mats Erik Edde. Jeg bosatt på Sel i Gudbrandsdalen. Jeg opprinnelig fra Garmo i Lom. Folkemusikk, det en stor del av livet mitt. Jeg har en slekt der mange spiller instrument, og jeg har vokst opp med felmusikk. Mastergradsprosjektet mitt gikk ut på å ta flotte musikkmateriale fra her i Nord-Gudbrandsdalen. Arrangere deg over på trekspill eller akkordeon. Å vinne introfolk-finalen vil selvsagt bety mye. Samtidig så er det så mye flinke folk som skal spille i den finalen at jeg tør ikke å akkurat håpe på det. Men det har vært kjølig artig. Tusen takk for det. Jeg åpnet denne introfolk-finalen med to springleker. Etter en Rolf Gaupar fra Lom. Rolf Gaupar var født i 1824, og er egentlig et litt obeskrivet blad.
I forhold til de andre kjente spillmennene I Lom, det mye, mange spillmenn jeg har skrevet mye om, men Rallo Gaupar nok så obeskrevet. Det hadde nok sammenheng med at den var utvandret, at den utvandret til Amerika på et tidspunkt. Det blir mye stoff, helt mye, det bare en halvtime der, men det blir noe stoff fra heimtraktene mine I Lom og Garmo, med noen få unntak. Og så blir det, ja, og således blir det egentlig også stoff fra plata mi, som jeg ga ut soloplate nå I mars. Så det blir noe fra den plata. Da jeg var på tur nedover, så fikk jeg vette at den plata nominerte Folkevarmpris, og det var egentlig, da var det litt av en jubel I byen. Jeg var enkle, men hva det? Jeg skal fortsette med litt grann nyere komposisjon. Jeg skal spille en melodi som en Vegard Moshagen har logo. Han bluesett på Vinstra, opprinner fra Velders. Fantastisk pianist, og har brukt mye som lydmenn egentlig oppe I dalen for oss. Han har logo en melodi som heter Glohaugen. Så treffet en Vegard her. En dag og så spurte jeg, hvorfor kallet de denne melodien Glohaugen? Ja, det var en hyllest til ideementen. Det slik at en fem ikke er det, og så vil jeg samle ut en glohaug. Og da gjelder det bare to fra den glohaugen og satt ihop. Slik at det blir noe fornuftigt, og det han virkelig en Vegard gjort her da. Så her kommer glohaugen.
hjertelig takk. Det var Glohaugen. Jeg skal bevege meg hjemme hos Garmo. Og jeg skal fortsette med Lagneslottar, som er titelen på plata mi. Jeg skal fortsette med en Liarslott, som en Hans W. Brimi har laga. Hans var jo kjent for ja, sine lyriske komposisjoner og ja, bare feledrag, vil jeg si. Og en laga mye Liarslottet i moll. Så her kommer vel nesten kanskje eneste unntaket. Den har gått i dur. Fløre heter denne melodien her. Jeg har satt den ihop med en springlek etter en stigurenkel. Thank you.
Det var meg som utskottet for det jeg driver med. Jeg pleier meg som holder meg en eller annen trekspillmelodi når jeg spiller konserter. Nå i siste året har jeg drivet mest med flotte musikk og arrangert over det på akkordeon. Men jeg har jo rondansmusikken i båten og har spilt en del trekspillmusikk opp igjennom. Så, og siden jeg er meg som var eneste trekspilleren I dette følget her, så tenkte jeg det var fint å droge på litt rann. Det var for øvrig en renlander som en Hans Eriksen har komponert, Kokkepikenes renlander. Hans Eriksen var en av de store når trekspiller virkelig var populært. Han var født I 1890, og
Hans Eriksen turnerte både i USA og Europa med skikk eller litt hardcore trekspillmusikk da, og det var noe popmusikken på den tiden, så ja, det vel, det skjer ikke at, tror jeg, at den musikken blir popmusikk. Nok om det. Nå skal jeg åt Sverigeland en tur. Skal spille noe fra plåta mi at en svensk polska. Det jo mange likhetstrekk mellom folkemusikken i Sverige og her i Norge. Og jeg liker alltid godt å spille noe svensk innimellom at. Så her kommer en polska etter en kalsvei. Hjertelig takk. Et meget bra publikum, ikke jeg, selv om det ikke er så mange. Jeg tror det artig å spille her, det god akustikk. Og det var godt å spille, og det i en slik situasjon så det en fordel. Jeg har faktisk kommet fram til siste nummeret på denne vesle halvtimen. Og da skal jeg hjemme og spille Longflot. Da blir det en nyere flott at Hans Dubbelt er primi. Tora Hølemo, hun var distriktsjordmor i Nord-Gudbrandsdalen. Og Hans primi tegnet denne nyere flotten at hun jordmor Toras Bånsul. Så da sier jeg takk for meg med denne her.